Øya Bayang ligger midt ute i Stillehavet, omtrent så langt fra Norge det er mulig å komme. På Bayang finnes det ikke internett, butikker, kaféer. Det finnes ikke leker, idrettsbaner eller ungdomsklubber. Her er det ingen biler eller busser. Hva som finnes på Bayang? En enorm stjernehimmel. En turkis lagune, sandstrender, kokospalmer. Trygghet. De som bor på Bayang bruker nesten ikke strøm. Hvert hjem har et lite solcellepanel. Solceller og for eksempel vind og vann er det vi kaller fornybar energi. Grønn energi som aldri tar slutt. Ikke fornybar energi er olje, gass og kull som slipper ut karbondioksid. Det fører til klimaendringer. For å gjøre research til dokumentarboka mi «Før øya synker», reiste jeg til flere land for å møte ungdom. Vi snakket om hvordan skadelig energi ødelegger mest for de som bruker minst. Og vi snakket om hvordan de opplever klimaendringene. Vi snakket om skogbranner og sykloner. Vi snakket om palmetrærne som dør, om isbreene som smelter. Og vi snakket om havet som stiger. For havet er i ferd med å sluke Abayang. Øya synker. Abayang er en øy i landet Kiribati, og Svalbard er en øy som hører til Norge. Hit reiste jeg for å treffe en tenåring som opplevde et forferdelig snøras som nesten drepte familien hans. Isen smelter på Svalbard. Du kan si det slik at den isen som smelter på Svalbard flommer over på Kiribati. Snart har ungdommene på Kiribati ingen framtid der de bor. Landet deres vil sannsynligvis være borte før de er voksne. Alle skal ha nok strøm, og alle skal kunne bruke strøm som ikke skader lufta og jorda, heter det i FNs bærekraftsmål nummer 7. Er det rettferdig at Kiribati skal synke i havet? Mens et land som Norge, som henter opp skadelig ikke fornybar energi, skal være så rikt? Skal de unge på Kiribati ha en framtid og tilgang til strøm for alt de ønsker å gjøre? Må andre land bruke mindre og renere strøm? Vi må gjøre mer, alle sammen.